Sesong 1, episode 4. Etappe 4, snart. Dette startnummer på superfært drakk. Simen er klar for å plukke sekunder i sammendraget. Han vil opp topp 10. Må det. Han har pro-tips i dag også, og det var... Kjør hårdt, kjør stil, hold the wheel. Enkelt og greit. Jeg håper også å stjele litt tid i dag. Kjør offensivt. Nå skal vi bare ligge og chille litt med rolig musikk. Daglige problemer hos syklisten i Rie. Alt for feit ræv. Dette her, den sokkelengden der, Simen. Den er drøy. Jeg går ikke inn for den. Går det ikke? Nei, går ikke. Simen er for feit rumpe, han må kle av seg. Da har vi fått på tempodrakt. Startnummer. Da er det Alexander sin tur i torturkammeret. Hvis vi kun stikker hverandre 10 ganger per nål, så er vi fornøyd. Vi bruker å ligge en sånn liten blodpøl når vi er ferdig. Dette blir raskt. Vi må feste her også. Dette blir bra. Dette blir bra. Hva føles det, Simen? Det ser ut bra. Det er deilig å ligge 22 runder i fronten, da. Ja. Er det fint, det? Alexander allerede begynte å kjøre i front. Ja. Starten har jobbet, da. Jeg har allerede lagt meg bak. For rulloppvarming. Håper det ikke blir for hardt. Jeg håper vi bare kjører rolig. Rolig 22 runder på gatteritt. Ta sjefsavgjørelsen. Spurte vi om det på siste runden. Gaterittet pågår 500 meter der borte. Jeg står her. Til Ryegutta. Sorry, ass. Jeg er elendig på gateritt. Så... Vi har tatt det ut med 4 runder igjen, tror jeg. Så der røyk det sammendraget. Simen sitter godt med, så jeg. Så vi satte på han de to neste dagene. Til dere andre i feltet. I morgen blir det jo kannibalstøting for å komme i brudd i 160 kilometer. Da må vi jo kjøre på plasseringer og på tempoen på lørdag. Det er ikke noe mer å si om det. Hei, blogger han. Er du fornøyd? Greit fornøyd. Beina er ikke sånn helt topp, men gjorde det beste jeg kunne. Satt langt fremme, så lenge beina holdt, så. Ok. Så har vi han her, da. El Capitano is back. Han takker for han, da. Gatekungen. Er du fornøyd? Veldig fornøyd. Satt godt fremme hele dagen, og supre bein, og endte vel på sånn 7., 8., 9. ish et eller annet sted, så bra, veldig bra. Det var dårligere enn 7., da, så... så det gikk det par over. Det positive for deg også er at du har sånn, vi har blitt sånn i dag. Så det ser jo ut som han har syklet Paris-Roubaix i dag, og det liker du. Jeg liker det veldig godt. Ja, ekstremt godt ettersom at pro-tipset mitt er jo kjøre hardt, kjøre stil, hold og wheel. Da er det litt i den Paris som er. Ja. Det er bra. Bra. Og i kveld er det faktisk massasje på programmet også. Ja! Det blir bra. Er det til videobloggen? Ja.
Du må smile pent. Ja, ja, jeg smiler. Smiler alltid. Sett deg fort. Jeg er ikke noen spanjol med sprøyter, så jeg dropper deg ikke. Jeg dropper ikke beina.